Dette er pasta protein onara, lav på kalorier og høy på protein. Start med å lage en saltlake som inneholder 4% salt av vannmengden som du dekker kyllingen med. Så har du en liter, så trenger du 40 gram salt. Jeg bruker ca. 1 solo garlic som jeg har i saltlaka, kun for å markere smaken til kyllingen, ikke for å sette en hvitløksmak. Deretter så kutter jeg kyllingen i bite size, har det i bollen og setter på selv. Dette skal stå kaldt i 1 time for en juicy, mør og deilig kylling. Og deretter så skreller jeg pastanakken i lysets hastighet, kutter den i tynne skiver, og etterpå så går jeg løs på blomkålen. Går helt apekant, helt tullig. Kutter den også i tynne skiver. Så skal vi ha bacon til for ekstra protein. Kutter dem enkelt i medium tynne strimler. Trenger ikke å separere dem, for de separerer seg selv når de får varme. Og når de er ferdig, så tar de ut av panna, og så lar du baconfettet være igjen, og deretter ha i pastanakken. La dem bli myk, og tilsett blomkålen. Pastaen jeg bruker heter Mafalde, den er kjøpt i Sverige. Jeg anbefaler på sterkeste å bruke litt ekstra peng på pasta for å få litt mer grovere pasta, for de er mye mer flinkere til å absorbere saus. Sett vannet på kok og kok pastaen som det står på pakningen. Når pastanakken og blomkålen har blitt myk, så har jeg over gitt proteinmelk for ekstra protein og for at den ikke skal bli så tjukk når vi skal kjøre den opp. Så kutter jeg opp champignon og renser sukkererter som jeg ønsker å ha i mealpreppen for en frisk og deilig crunch. Kjør opp blandingen i en food processor med litt Philadelphia Light for å gjøre den enda mer creamy og luftigere. Og så microblender jeg en god neve med parmesan. Kyllingen skal ut av saltlaka og stekes til gjennomstekt. Kjører deretter champignon i rygg med kyllingen når den er ferdig. Bruk litt salt og pepper og dampe den med litt vann. Kjører også i sukkererterne her for å få den bittelitt mykere. Så da er det å ha alt sammen tilbake i panna og smake opp om det trengs med krydder. Her bruker jeg en sylfrekk knivspiss med cayenne. Ikke for at den skal bli spicy, men for at den skal få en deilig varme. Fordele mykpreppen godt i 7 konteinere og fullføre med crispy bacon og chiliflakes. Og boom, der har du det. Pasta, protein og nara. For den beste festen, den får du i kjeften.